I Norge vi bare litt over 5 millioner mennesker, spredt ut over by og bygd. Men mellom bakker og berg skjuler det seg en enorm medienasjon. Med nær 300 lokale og riksdekkende aviser, flere hundre radiostasjoner og et titalls TV-kanaler. De redaktørstyrte mediene mange, men oppgaven også stor. Du og jeg skal ha tilgang til informasjon, slik at vi selv kan delta i debatten der vi bor. Ideer skal fremmes og diskuteres. Maktmisbruk avdekkes. Slik utvikles samfunnet. I en tid hvor tilgangen på informasjon så enorm, trenger vi medier vi kan stole på. For sannhet kan forvrenges, og avsendere kan skjules. Det gjør at tilliten vi har til hverandre og til mediene under press. Derfor jobber Medietilsynet for å fremme mediemangfold og styrke befolkningens kritiske medieforståelse. Vi deler kunnskap om medienes økonomiske utvikling og mediebruken i Norge, og gir råd til barn og foreldre om hvordan de kan håndtere små og store utfordringer i mediehverdagen. Vi passer på at medieaktører overholder lover og regler, og vi fordeler mediestøtte, som bidrar til at Norge også i fremtiden kan ha levedyktige aviser, radio og TV-kanaler til nytte for oss alle. Det avgjørende for at kritiske spørsmål kan stilles, samfunnet speiles og opplevelser deles. For at tilliten styrkes, ikke svekkes. For at Norge fortsatt skal være en sterk medienasjon. Det en jobb vi brenner for. Hvor vanlig det å bli eksponert for falske nyheter eller annen informasjon som ikke sann? Hvor godt skodd opplever folk at de for å kunne håndtere møtet med desinformasjon? Og hva skal til for å øke bevisstheten og den kritiske medieforståelsen hos oss alle? Det temaer vi skal snakke om den kommende timen, med utgangspunkt i en helt ny undersøkelse fra Medietilsynet. Medietilsynet skal jo bidra til å oppfylle statens mediepolitiske mål, og da det to viktige områder, særlig, som vi opptatt av. Det handler om å bidra til å fremme mediemangfoldet, og til å utvikle kritisk medieforståelse i befolkningen. Og jeg opplever at begge deler viktigere nå enn noen gang. Den teknologiske utviklingen og medieutviklingen generelt har jo mye positivt i seg. Vi har fått mer innhold å velge i fra et nær sagt ubegrenset antall kilder. De fleste av oss kan selv både produsere og dele innhold, og vi kan delta i debatten bare med et tastetrykk på mobilen. Men utviklingen bringer også med seg noen utfordringer. For det jo ikke bare sann informasjon det lett å produsere og distribuere. Det like enkelt å dele usann informasjon. Og teknologien gjør at det stadig blir vanskeligere å skille sant fra usant. Derfor kritisk medieforståelse viktigere enn noen gang. Altså at vi har den kompetansen vi trenger for å kunne orientere oss i et stadig mer komplekst medielandskap. Og ikke minst ha nok informasjon til å kunne ta gode valg. Men hvor godt skodd vi nordmenn egentlig til å møte de utfordringene vi står overfor? I 2019 kartla Medietilsynet for første gang den kritiske medieforståelsen i befolkningen. Og nå har vi gjort en ny undersøkelse, der vi blant annet har spurt om temaer som debattdeltagelse, ytringer og kommersiell påvirkning. Og det vi skal snakke om i dag, desinformasjon og falske nyheter. Naturlig nok kan det være vanskelig å vurdere egen kompetanse, og vi vet at mange av oss kan ha en tendens til å overvurdere den. Derfor denne undersøkelsen en blanding av spørsmål og tester, der respondentene også har fått noen konkrete oppgaver å svare på. Kantar har bistått oss i Medietilsynet med å gjennomføre undersøkelsen i samarbeid med to forskere, professor i pedagogikk ved Universitetet i Oslo, Ole Erstad, og professor i medievitenskap Tore Slotta, som jobber i TSL Analytics. Begge forskerne med meg i studio her i dag og skal få kommentere resultatene underveis. Og deretter blir det panelsamtale med to aktører som fra hvert sitt ståsted også opptatt av disse problemstillingene. Marianne Nerold fra Facebook Norge og Kristoffer Egeberg fra faktisk.no.
Før vi går løs på resultatene fra undersøkelsen, kan det være greit å ha et klart bilde av hva vi mener når vi snakker om desinformasjon og falske nyheter. Og hvis vi starter med desinformasjon, så det informasjon som ofte har som formål enten å overbevise noen, eller rett og slett å villede. Det informasjon som ofte kan se ut som at den kommer fra troverdige kilder, og derfor kan det også være vanskelig å oppfatte at informasjonen ikke sann. Mange forskere har diskutert og prøvd å definere falske nyheter de siste årene, og en del påpeker, med rette tenker jeg, at dette et litt vanskelig begrep, og at det også kan være uheldig å blande inn nyhetsbegrepet. Men når vi snakker om falske nyheter, det altså saker som i sin form eller innhold kan framstå som ekte nyheter, men som ikke det. Og da skal vi se litt på resultatene fra undersøkelsen. Først til falske nyheter, der 4 av 10 svarer at de har kommet over falske eller usanne nyheter på nettet det siste året. Vi spurte om det samme i undersøkelsen i 2019, altså for 2 år siden, og da var andelen som svarte dette omtrent det samme. Vi ser betydelige aldersforskjeller, mens rundt halvparten i gruppen under 60 år sier at de har sett falske nyheter, svarer bare 30% av de eldste, altså gruppen fra 60 til 79 år, det samme. Vi har også stilt et litt videre spørsmål i undersøkelsen om folk har opplevd å komme over informasjon de var i tvil om var sann. Det svarer nesten 7 av 10 ja på. Og dette var et nytt spørsmål i årets undersøkelse, så her har vi ikke sammenlignbare tall. Vi vet at det har dukket opp en god del falske nyheter under koronapandemien, for eksempel relatert til vaksiner. Og halvparten i undersøkelsen sier at de har sett falske nyheter om korona. Her ser vi også aldersforskjeller, mens 60% i alderen 16-34 år svarte ja på dette spørsmålet, var andelen 32% blant de eldste, altså de i gruppen 80 år og eldre. Hvor det så folk blir eksponert for falske nyheter? Hvis vi ser på falske nyheter om korona spesifikt, den aller vanligste kilden Facebook. Andre kilder som oppgis ofte ikke-redaksjonelle nettsteder med 17% og andre sosiale medier med 14%. Og da skal vi snakke litt med forskerne, og vi kan begynne med deg, Tor Slåtta. Du professor i medievitenskap, og når 4 av 10 sier at de har kommet over falske nyheter det siste året, hva sier det tallet oss? Ja, det sier vel at Norge som veldig mange andre land, at vi har en spredning av falske nyheter og desinformasjon på nettet. Og, altså, Norge ligger litt lavere enn andre land i Europa og USA, og det omtrent stabilt også i forhold til 2019. Så dette viser jo at internett, det et sted hvor det deles og spres desinformasjon, og at folk ser det. Det det vi får tak i denne undersøkelsen. Og det kan jo kanskje være både positivt og negativt, fordi at når man sier at man faktisk har sett falsk informasjon, så har man i hvert fall lagt merke til den, men samtidig så sier det jo, som du inne på, at dette finnes. Ja, det helt riktig, og det klart, vi får jo ikke svar på et slags mørketall her, om det ting som går upåaktet hen. Det må vi regne med at det Men det en slags beredskap i befolkningen og en oppmerksomhet rundt det, som positiv. Og så det jo sånn at 7 av 10 sier at de har opplevd å komme over informasjon de var i tvil om var sann. Og det tyder da kanskje på at her det enda flere som har en slags sunn skepsis. Eller tenker du at dette tallet da bekymringsfullt fordi at det mange som i tvil faktisk om troverdigheten i den informasjonen de eksponeres for? Jeg synes det et veldig interessant tall at så mange opplever at den skogen vi går ut og høster informasjon i har så mye usikkerhet i seg. At 7 av 10 sier de i tvil på dette, eller møter informasjon som de i tvil om. Det jo i og for seg et lavterskelspørsmål, altså man i tvil ganske ofte, men det sier noe om den medievirkeligheten vi nå har, hvor det rett og slett ikke så trygt lenger å ferdes, eller man vet ikke så godt hvem som står bak den informasjonen som når en, og det vanskelig å vite hva som sant og usant.
Mens 4 av 10 svarer ja på at de har sett falske nyheter generelt, det enda flere, nemlig halvparten, som sier at de har sett usanne eller falske nyheter om koronapandemien på nettet siste året. Hva ditt inntrykk når det gjelder dette med falske nyheter i forbindelse med korona? Hvilket omfang har dette hatt? Ja, den jo veldig spesiell, hele koronasituasjonen, i forhold til dette med desinformasjon. Altså, det her det diskurser eller samtaler som har gått over lang tid om vaksineskepsis. I tillegg til dette kommer, skal vi si, en form for anti-autoritær holdning eller opposisjon mot at man lukkes ned og stenges ned og pålegges mange ting. Så du har en politisk skepsis, du har en motstand, du har en vaksineskepsis. Alt blander seg veldig sammen her. Når folk svarer at de har sett falske nyheter, så har de jo da på en eller annen måte lagt merke til noe som gjør at de mener at den saken de har sett ikke sann. Og i undersøkelsen ønsket vi å teste den faktiske kunnskapen til respondentene, og ikke bare hva de selv rapporterte at de kunne. Derfor fikk de se en falsk sak som handlet om en kjent norsk skuespillers suksess med investeringer i bitcoin. Og det jo også flere andre kjente nordmenn som blitt misbrukt i denne type saker tidligere. Ved første øyekast kan dette se ut som en sak på dagbladet.no. Selv om saken fiktiv, framstår den i en forholdsvis seriøs kontekst med nyhetslignende språk, og mange av de kjennetegnene som vi vant til å se i ordinære nyhetsartikler fra et redaktørstyrt medium. Likevel det flere trekk ved utformingen som skiller seg fra en ordinær sak i Dagbladet. For eksempel i adresselinjen, øverst på nettleseren, der ser man at Dagbladet ikke avsender. Byline mangler, og fonten også noe annerledes enn den Dagbladet bruker. Og da var det 8 av 10 som deltok i undersøkelsen som sa at her så de at dette var en falsk nyhet. 1 av 10 svarte at de ikke hadde mistanke om at saken var usann, mens 15% svarte at de ikke visste da de ble eksponert for denne saken. De respondentene som skjønte at nyheten var falsk fikk også spørsmål om hvordan de oppdaget dette. Da var designen eller formen, språket eller ordbruken, konteksten og innholdet de 4 vanligste begrunnelsene for hvordan respondentene oppdaget at nyhetssaken i testen var falsk. Og her ser vi for eksempel svaret til en mann på 27 år som argumenterte ut fra design og form. Mens vi her ser begrunnelsen til en kvinne på 51 år som argumenterte med hvordan innholdet framsto. Og da har jeg fortsatt med meg her Tor Slotta, som professor i medievitenskap, og også Ole Erstad, professor i pedagogikk. Og hva tenker dere om at 8 av 10 skjønte at denne saken var falsk? Nei, det jo et positivt resultat i og for seg. Det viser jo at folk skeptiske til ting som de kan møte i mediene. Dette var jo en sak som jeg tror mange egentlig har erfaring med. Med ulike kjente personer, og en utfordring i dette jo at de fremstår ganske profesjonelt i både layout og måten vi møter disse, den type kampanjer, falske eller desinformasjon på. Men det vi ser jo at såpass mange som 8 av 10 da bruker ulike metoder for å vurdere sannhetsgehalten i det de møter. Ofte så det jo da nettadressen som de kan sjekke, og det var relativt mange som brukte den metoden. Eller man ser på form og innholdselementer. Eller man kan gå til andre kilder for å vurdere denne presentasjonen opp mot hva andre kilder kan si. Var det overraskende, synes dere, at såpass mange som 8 av 10 da avslørte denne saken? Jeg synes det overraskende mange på en måte, i den forstand at disse tingene blir mer profesjonelle etter hvert. Bare noen få år tilbake så møtte vi jo lignende type forsøk på å lure oss, eller som hadde falske budskap i seg, men nå fremstår de mer profesjonelle. Samtidig så det jo bra i den forstand at folk skeptiske, selv om det også aldersforskjeller i måten å håndtere disse tingene på, og
følelsen av å være utsatt for den type kampanjer eller desinformasjon. Men vi blitt mer oppmerksomme etter hvert som det mer snakk om falske nyheter, og man har sett flere slike eksempler, sånn som dere opplever situasjonen? Jeg tenker at det er en sammenheng også mellom det at Norge et land med en befolkning som veldig aktive i digitale medier, og har generelt høy kompetanse på teknologi og mediebruk. Noe av paradoks, om du vil, i dette at de som bruker disse sosiale medier, Facebook, mye, mye eksponert, men har også kompetanse. Så det en balanse der. De som jo viser seg å være mest utsatt, kan være de eldste som har litt mindre erfaring, og de yngste som har voldsom teknologi og kompetanse, men mangler kanskje den politiske kompetansen i dette. Ja, for vi så jo her litt ulike argumenter for hvordan man hadde oppdaget at denne saken ikke var sann. 27-åringen var med på teknologien og URL-en, mens 51-åringen gikk på innholdet. Og var det tilfeldig, tror dere, eller det en forskjell her når det gjelder alder på akkurat dette? Jo, det er tydelig forskjell i alder. Det faktisk det undersøkelsen viser aller tydeligst, at alder gjennomgående en forklaring på hvordan utsatthet, erfaring og kompetanse henger sammen. Og det forskjellig da, hvordan dette henger sammen hos de yngre, og hvordan det henger sammen hos de eldste. Så, ja, hva skal man si? Hvis man tenker at vi skal ha en større beredskap og enda mer kompetanse, så vil ikke ett virkemiddel virke overfor alle på samme måte. Det skal vi komme litt tilbake til, men vi skal først se litt nærmere på dette med aldersforskjeller, for undersøkelsen viser at det forskjeller når det gjelder hvor enkelt eller vanskelig folk synes det å håndtere informasjonen de i tvil om sann, i forhold til dette med alder. I alt synes rundt halvparten av respondentene i undersøkelsen at det svært enkelt eller ganske enkelt å håndtere informasjon de usikre på om sann på nett. Men både de eldste, altså gruppen over 60 år, og de yngste, som mellom 16 og 24 år, synes det vanskeligere enn det befolkningen for øvrig synes. Mens nær 4 av 10 i voksengruppen, altså 25-59 år snakker vi om da, vurderer seg som høykompetente når det gjelder å avsløre falsk informasjon, det bare 2 av 10 blant de yngste som oppgir det samme, og kun 1 av 10 over 60 år som anser seg selv som høykompetent. Når folk i tvil om en sak de kommer over sann, det vanligste de gjør å sjekke saken med en annen kilde som de stoler på. Og når det gjelder andre tiltak, så det en god del som gjør nettsøk. Det også ca. 35% som sjekker adressen til nettstedet. 23% sjekker hvem som eier eller driver nettstedet. Og 15% forhører seg med andre. Og her det sånn at den metoden som mest vanlig hos de over 60 år, det det siste her, å forhøre seg med andre. Så det 18% som svarer at de ikke gjør noen ting hvis de kommer over en sak som de mistenker at usann. Og Ole Erstad, professor i pedagogikk, cirka halvparten av befolkningen mener altså at det svært eller ganske enkelt å håndtere situasjonen hvis det kommer over da informasjonen de mistenker at ikke sann. Nå jo det en egen vurdering, men hvordan tolker du de tallene? Ja, nei, de jo positive i den forstand at halvparten mener selv at de har kompetanse, og det vi har spurt etter jo hvilke metoder de da bruker med å sjekke nettadresser, andre typer kilder og så videre. Men dette aldersmessige forholdet mellom unge og eldre jo interessant, fordi de i en ulik fase som mediebrukere. De unge på nett hele tiden, fra de står opp om morgenen til de går til sengs om kvelden, og eksponeres mer for medietilbud, og selv opplever seg mer utsatt for desinformasjon, falske nyheter. Men som da kanskje mer opptatt av de tekniske sidene ved å navigere i disse medielandskapene. Mens den eldre generasjonen har en erfaring med
tillit til redaktørstyrte medier og forholder seg til innholdet I disse tingene på en annen måte, selv om også stadig eldre deler av befolkningen også på nett og bruker sosiale medier og skeptiske I den forstand, men da mer basert på sine egne medieerfaringer. Så disse forskjellene mellom aldersgrupper her henger da på mange måter sammen med det digitale skillet vi ser også på andre områder? Ja. Det vil jeg si. Samtidig så skal vi diskutere og vurdere litt hva denne kompetansen kan sies å bestå I. Kritisk medieforståelse blir enda viktigere I dette landskapet som vi nå snakker om. Men folk har en tendens til å overvurdere sin kompetanse også, og vi trenger mer studier på å vurdere hva slags kompetanse dette snakk om. Vi har andre studier som PISA-studien som studerer norske 15-åringer sammenlignet med andre land, og der skårer norske 15-åringer lavere enn de fleste andre land på kritisk forståelse og kildekritikk, men også medieforståelse som de måler der. Og har reist det som en tematikk at kanskje 15-åringer I Norge trenger mer opplæring omkring kritisk medieforståelse. Ja, for de gjerne gode på teknologien og vet hvordan de finner tak I det de vil ha informasjon for eksempel, men det å vurdere sannhetsgehalten for eksempel, det kan være mer krevende. Ja. Absolutt. Det jo på en måte forskjellen mellom kanskje å ha en økonomi eller å ha et abonnement på et redaksjonelt medium, hvor du har en resonans om å tenke eller reflektere en falsk nyhet mot, mens de unge lever jo I et sosialt nu omtrent, som ikke har disse samme sjekkmulighetene og klangresonansmediene til å få sjekket den kunnskapen de skal ha. Nå har vi snakket om de unge og de eldre, som litt hver på sin måte noen grupper som da kanskje særlig utsatt. Det andre grupper dere mener det grunn til å være bekymret for? Ja, jeg har lyst til å nevne at det altså, i det store bildet så alder den tydeligste sosiodemografiske faktoren, som vi pleier å si. Men på visse ting, på for eksempel hvem som mener seg høyt kompetent, så viser det seg at menn har en tendens til å si det at de kompetente litt oftere enn kvinner, for eksempel. Hvilket kan jo tolkes som at de også overvurderer sin egen kompetanse litt ofte, og at de kanskje dermed en liksom mer utsatt, faktisk. Og så det et annet element som veldig viktig I undersøkelsen, og det at tillit til mediene spiller inn I nesten alle sammenhengene som gjelder kompetanse. Så hvis du har høy tillit til redaksjonelle medier, høy tillit til det som du kommer over I nyhetsbildet generelt, så du også I større grad kompetent til å avsløre det falske. Og det har vi jo mye av I Norge, det vet vi jo fra andre undersøkelser at de redaktørstyrte mediene, de har jevnt over tillit. Ja. Men det utfordres jo samtidig I dette medielandskapet som nå utfolder seg, der disse presses med andre typer kilder som presenterer som nyheter og som spres I sosiale medier og deles med andre. Så det klart det noen utfordringer I dette med tillit og kompetanse også I dette landskapet. En viktig del av arbeidet vårt I medietilsynet nettopp å jobbe for å øke den kritiske medieforståelsen I befolkningen. Og noe av det vi gjør, ofte sammen med andre, som for eksempel faktisk.no og utdanningsdirektoratet, å utvikle opplæringsressurser rettet mot ulike aldersgrupper. For eksempel har vi laget undervisningsopplegg om falske nyheter rettet mot ungdomsskolen, og vi I gang med å lage et eget opplegg der de eldste målgruppe. Nå går vi jo snart mot et valg, og I den forbindelse har regjeringen nedsatt et tverrfaglig utvalg for å styrke motstandsdyktigheten mot uheldig påvirkning. Medietilsynet med I denne gruppen, og en av de tingene vi gjør I den forbindelse å kjøre digitale kampanjer for å gjøre folk oppmerksomme på falske nyheter og desinformasjon, og gi tips til hvordan usann informasjon kan avdekkes. Og her noen viktige spørsmål å stille seg dersom man kommer over informasjon eller saker som man mistenker at ikke sann. Da gjelder det å være kritisk og stille seg noen kontrollspørsmål som om saken virker for utrolig. Hvem står bak? Hvem har skrevet saken? Finner du saken andre steder? Det en sak som utløser spesielt sterke følelser?
og det et bilde som man tror på? Og som forskere, hva tenker dere det aller viktigste å gjøre for å styrke den kritiske medieforståelsen i befolkningen? Jeg mener jo opplæring og utdanningssystemet vårt en veldig viktig arena i vår tid, i den mediekulturen som vi nå lever i. Og det handler både om å lære barn og unge fra en veldig tidlig alder opp omkring medienes rolle i deres liv og hvordan de skal kritisk vurdere dette. Sånn at de blir gode mediebrukere, kan navigere, gjøre riktige type valg. Men det handler også om vårt demokrati, om å være opplyst, orientert for å kunne ta riktige type valg. Så utdanningssektoren kjempeviktig, og så tror jeg ulike aktørgrupper i samfunnet som faktisk .no, Seniornett, andre kjempeviktige for å også adressere denne type spørsmål. Og at Medietilsynet, Utdanningsdirektoratet og andre myndighetsaktører også på banen på dette kjempebra. Ja, for det jo ikke nok å bare se på utdanningsinstitusjonene her, når vi ser at det ikke bare de aller yngste, det jo også grupper som ferdige med grunnutdanningen, og det de eldste. Så hvordan skal man få til en god opplæring av grupper som ikke i skolesystemet? Jeg tenker at det et eller annet som skjer mellom, altså i utdanningen så har man litt kontroll, eller man kan vise hva som riktig kunnskap, eller hvordan man skal håndtere ting. Men i hverdagslivet så unge mennesker nok så fortapte hvis ikke de noen gang for eksempel leser en redaksjonelt organisert nyhetsformidling, ikke har tilgang til nyheter på en annen måte enn det de får på Facebook. Så jeg tenker her kan det tenkes flere muligheter for å binde på en måte befolkningen inn fra ungdomstid og inn i voksenlivet, at man får en opplæring og får en mulighet til å ha gode nyheter, gode medievaner fra tidlig av. Det andre ting enn opplæring som dere tenker kan være aktuelle tiltak for å gjøre at vi blir mer motstandsdyktige når det gjelder dette med desinformasjon og falske nyheter? Jeg tror det offentlige ordskiftet om disse tingene viktig å holde ved like, sånn at vi har en offentlighet som greier å diskutere og problematisere disse tingene, sånn at det også adresseres som en problematikk, en tema i tiden, sånn at befolkningen som helhet, som da på ulike medieplattformer, får informasjon og kan debattere disse tingene, og ikke disse ekkorommene der man går inn og har de samme meningene som sine meningsfeller, men kan delta i et offentlig rom omkring disse tingene. Og så det veldig viktig at Medietilsynet fortsetter det gode arbeidet med å i gang sette forskning og utredning på dette. At nå har vi et verktøy som kan overvåke og brukes fremover som en monitorering av dette. Og det kan også inspirere til nye studier og andre typer forskning. Og det kunnskap om dette vil hjelpe oss fremover. Vi også i gang med å sammen med våre nordiske kolleger se på hvordan vi kan utvikle en indeks for kritisk medieforståelse som også gjør at vi kan sammenligne situasjonen i de ulike nordiske landene, og det tenker jeg også kan bli noe veldig spennende. Men hvis vi til slutt skal se dette litt i stort, sånn som situasjonen teknologien utvikler seg stadig, det mye informasjon der ute, det blir stadig lettere og på en mer sofistikert måte formidle informasjon som ikke sånn vanskeligere å avdekke, selv om man stiller disse kritiske spørsmålene. Hvordan ser dere på denne situasjonen, og i hvilken grad dette med desinformasjon en trussel opp mot både ytringsfrihet og den store offentlige debatten? Ja. Jeg mener jo det en trussel, og jeg synes det interessant hvordan EU nå agerer i forhold til disse tingene. De har jo en mer flerdimensjonal tilnærming til dette, både med regulering, sånn at man går mer aktivt inn og setter regulerende tiltak inn mot sosiale medier og stiller krav, samtidig som de har selvregulerende mekanismer, code of practice, der aktørene selv skal sette standarder for sin egen virksomhet, som sosiale medier og redaksjonelle aspekter, og kompetanse. Så man jobber i alle innenfor de områdene. Jeg tror det overnasjonale, altså det at EU engasjert i dette, veldig, veldig godt for Norge.
og veldig viktig å følge med på. Fordi at problemet her jo at selv om man regulerer en nasjonal medie- og offentlighet, så går alle med verden I lomma og eksponert for veldig mange typer kilder som man ikke kan kontrollere gjennom de vanlige politiske virkemidlene man har. Så mer overvåkenhet og mer også bevissthet rundt dette også nøkkelen til dette. Det klart, man skal være litt forsiktig med informasjonsbegrepet generelt. Den enes desinformasjon den andres informasjon. Så dette jo alltid politisk problematisk, og ytringsfriheten skal være der. Så man står litt tilbake med dette med opplæring og til dels regulering da, av noen ting som man kan gå inn I. Det tror jeg på, at vi kommer nærmere en regulering av redaksjonelt innhold I de store sosiale mediene, og at kanskje det blir lisensiering av metadatabruk, en del kontroll på hvem som har tilgang til informasjonen om oss, for den også en del av dette. Hvem som kan målrette den informasjonen de har om oss til å gi oss den informasjonen vi kan falle for. Det jo risikoen I dette. Tusen takk til Ole Erstad og Tore Slåtta. Og da har vi fått nye gjester I studio, og først til deg, Kristoffer Egeberg I faktisk.no. Nå har vi hørt her at undersøkelsen vår viser at 4 av 10 har vært eksponert for falske nyheter, men så mange som 7 av 10 har sett informasjon som de har en mistanke om at ikke stemmer. Og hvordan stemmer det med de bildene som dere har? Jeg tenker jo at det stemmer nok veldig godt, og så vil jeg nok tro at flere har blitt eksponert for det, og det jo det som det utfordringen med dette med falske nyheter, at de som ikke oppdager det jo gjerne de som da faller for det, så man skulle jo gjerne ønske på en side at 10 av 10 hadde oppdaget det, for da hadde jo I hvert fall vært helt sikre på at man var bevisst, og så det veldig fint å se at skepsisen til stede, at folk kritiske til det de får i sin nyhetsstrøm da, og setter spørsmålstegn ved det de ser, om det stemmer eller ikke. Det jo første bud. Men når så mange som 7 av 10 da har sett noe som de usikre på at det stemmer, på den ene siden, som du sier, det positivt, man har en viss skepsis, samtidig så sier jo det også noe om at vi stoler ikke lenger på den informasjonen som vi får. Ja, og det jo en utfordring både for oss som skal drive med fakta- og informasjonsformidling, med hva skal du si, redaktørstyrte medier som må kanskje I større grad jobbe for å vise forskjellen på kvalitet og alt det andre som der. Og ikke minst de store plattformene I forhold til hvordan disse algoritmene og andre systemer kan gjøre folk tryggere på at det de får inn av informasjon noe de enten kan stole på eller tydeliggjøre hva de ikke kan stole på. Nå det jo sånn, viser undersøkelsen, at sosiale medier det stedet der flest har oppdaget falske nyheter og desinformasjon. Og spesielt når vi ser på falske nyheter om korona, så det Facebook som blir løftet fram som den vanligste kilden. Og Marianne Nerhold, du politisk sjef I Facebook Norge, og hva tenker du om at det Facebook som verstingen her? Nei, altså det klart, vi ønsker jo ikke falske nyheter og misinformasjon på våre plattformer, og vi gjør mye også for å bekjempe det. Men det også viktig å understreke hvor kilden, eller kjernen I vår strategi ikke å fjerne eller sensurere alt innhold som kan være falskt eller usant. Det en utrolig vanskelig oppgave, men vi vil lede folk til pålitelig og sikker informasjon. Og særlig under koronasituasjonen så leder vi folk til et informasjonssenter om koronaviruset med kvalitetssikret informasjon fra helsemyndighetene. Vi nedrangerer nyheter som blitt faktasjekket dramatisk, sånn at ikke det spres. Og vi tilbyr også informasjon om kvalitetssikrede kilder og informasjon fra helsemyndighetene, rett og slett, sånn at folk faktisk kan ta stilling til da, hva de vil se, hva de vil dele, hva de vil tro på. Og vi tror at det en mye mer konstruktiv strategi enn å bare sensurere og fjerne innhold. Og det får vi også støtte fra mange internasjonale forskere som mener at både regjeringer og
plattformer bør opprettholde ytringsfrihet, men det er klart at å tilby riktig og korrekt informasjon er utrolig viktig da. Kristoffer, hva tenker du om den strategien Facebook har valgt her? Altså, hovedutfordringen her er jo nettopp hvis vi skal overlate til, til folk flest da, og ta de valgene, så må de også være bedre forberedt. Altså, vi må alle sammen bidra til å bygge opp den kritiske sansen. Det å være kildebevisst, det å ha en kritisk forhold til all mediebruk. Og det er jo der utfordringen ligger, og som denne undersøkelsen viser, spesielt blant de eldre, som ikke har den digitale kompetansen som skal til for å kunne navigere trygt, eller også navigere på den måten da, og skille mellom kvalitet og tullball. Og så er det unge som selv påpeker at de føler at de ikke har den kompetansen som skal til. Og det er en kjempeutfordring for alle, både myndighetene, mediene, de store plattformene spesielt, som er et stort ansvar. Da. Og jeg tenker at der må man bare jobbe enda tettere sammen for å se hvordan vi rett og slett kan vaksinere befolkningen mot falske nyheter. For jeg er også enig i at det er vanskelig å forby det. For hvem skal bestemme hva som er en lovlig... Kommer fort inn i helt andre problemstillinger nettopp, ikke sant? Som ikke vi ønsker. Sensur og den type ting. Og det, vi kjenner jo mange myndigheter rundt om i verden som gjerne ville hatt den muligheten til å bestemme hva som skal ut. Sånn kan vi ikke ha det. Og alternativet da er jo å bygge opp folk sin egen kompetanse til å vurdere hva som er ekte og hva som ikke er det. Gi oss et lite innblikk, Kristoffer, i hvordan det ser ut fra deres ståsted akkurat nå. Hva slags type falske nyheter er det dere først og fremst ser, og hvilke kilder er det som først og fremst sprer dette akkurat nå? Akkurat nå så ser vi jo at hele koronasituasjonen har jo naturlig nok gjort at mange er redde, mange er i en spesiell situasjon, følelsene er sterke, og det er da vi ser at spesielt dette med konspirasjonsteorier og falske nyheter blomster. Og veldig mye vi ser nå handler om blant annet vaksiner, og konspirasjonsteorier knyttet til vaksiner, hvordan det inneholder nanoteknologi som skal overvåke oss, eller at det egentlig er for å avbefolke befolkningen, eller at det er Bill Gates eller andre, altså elite som står bak, og at det på en eller annen måte er en måte å en falsk operasjon da, for å styre befolkningen, at de ikke har noe med viruset å gjøre. Og der har du andre konspirasjoner knyttet til selve koronaen, om at det egentlig ikke er et virus, men for eksempel utrullingen av 5G-nettverket, mobilnettverket, og sånne typer konspirasjonsteorier er veldig, veldig i støte akkurat nå. Er det sosiale medier først og fremst der dette florerer? Ja, og det er jo fordi dynamikken i sosiale medier gjør at hvis du først klikker på en ting, så får du kanskje enda mer av det samme. Altså, det er sånn disse algoritmene er styrt, at du får mer av det samme, og ikke minst at det har en tendens til å klumpe oss sammen med likesinnede og filtrere bort motstemmer. Så vi blir ekstra sårbare på sosiale medier hvis ikke vi er bevisste og klar over hvordan disse fungerer. Plutselig så er du i et nærmest ekokammer hvor man bare diskuterer konspirasjonsteorier mot vaksiner, når ditt utgangspunkt kanskje var at du var litt usikker på er det trygt eller er det ikke. Du nevnte dette med algoritmer, og det blir jo ofte nevnt, Marianne, og at det kan være et problem også når det gjelder spredning og distribusjon av falske nyheter. Hva sier dere i Facebook til det? For det er jo noe dere er helt avhengig av i bruken av plattformen hos dere. Ja, så klart. Algoritmene er jo til for å gjøre nyhetsstrømmen relevant for folk. Algoritmene prioriterer at du ser det som kommer fra venner og familie først, fordi det er det brukerne våre har sagt at de gjerne vil. Men så har du noen mer negative sider da også. Ja, altså, det er jo ekstremt komplisert med algoritmene. Da. Det er jo mange tusen signaler som kommer inn, som blir påvirket i hva du ser. Og hvis vi ikke hadde hatt algoritmer, så hadde du kanskje blitt eksponert for 3-4 tusen innlegg om dagen. Nå er det kanskje 300. Og de fleste har venner som er ganske varierte og har ulike interesser, og at man faktisk blir eksponert for mange ulike ting. Så er det jo selvfølgelig noen som kanskje er veldig snevre og går dypt inn i et område og blir mer eksponert for noe.
Og du nevner jo for eksempel 5G, at det kan være årsak til korona. Det er feilinformasjon som vi faktisk fjerner. Og det sa jeg ikke i sted, men vi fjerner skadelig innhold, altså helseskadelig innhold, det fjerner vi fra plattformene våre. Sånn som du blir kurert av korona hvis du drikker blekemiddel, eller for eksempel oppfordringer om at nå må alle løpe til matbutikken, for nå kommer det til å stenge. Sånne type ting, det fjerner vi fra plattformene våre, samtidig som vi leder brukerne til pålitelig informasjon. Selv om du er i den, en filterboble, så blir du allikevel eksponert for pålitelig informasjon fra myndighetene. Men hva gjør dere for at disse algoritmene ikke skal favorisere da de som for eksempel sprer usann informasjon? Nei, vi samarbeider jo med faktasjekkere. Vi samarbeider med 80 faktasjekkere i hele verden på 60 ulike språk. Og når innhold er for eksempel faktasjekket, så nedgraderer vi spredningen dramatisk, så den nesten ikke spres av noen. Hvis det da ikke stemmer? Ja, hvis det ikke stemmer da, klart. Og vi har jo mange ulike tiltak, altså vi jobber jo hele tiden med å se på hva er det som er korrekt og sannferdig informasjon i denne pandemien, fordi situasjonen endrer seg jo også hele tiden. For ikke så lenge siden var det ikke noen anbefaling om å gå med munnbind for eksempel, men nå er det det. Og ja, altså det er en veldig dynamisk situasjon, og vi endrer politikken vår hele tiden. Vi har for eksempel nylig endret politikken vår rundt misinformasjon og feilinformasjon om vaksiner, til å ikke tillate feilaktig informasjon om vaksiner og konsekvenser av å ta vaksiner og så videre. Så det er noe vi har oppdatert nå nylig, fordi nå er vaksineutrullingen i gang, og vi ønsker å bidra til at folk skal få korrekt og trygg informasjon om vaksineringen. Kristoffer Egeberg, når dere plukker ut saker som dere faktasjekker, hvilke kriterier har dere da, eller hva ligger til grunn for det utvalget dere gjør? Det viktigste er jo at enten er masse spredt, altså at det er veldig viralt, eller at det har potensialet for å bli det. Der har vi jo ulike verktøy som kan måle, blant annet verktøy som fra Facebook, som sier noe om potensialet. Altså denne har allerede fått såpass god start da. For det er et poeng for oss å prioritere saker som, eller påstander og eventuelt konspirasjonsteorier som ingen har hørt om, vil jo være litt sånn kontraproduktivt å ta det opp i lyset, og heller bruke våre ressurser på de sakene som mange har blitt eksponert for. Og det gjelder jo da selvfølgelig veldig mye på sosiale medier, for det er der spredningen er, også av ekte nyheter. Og også de store ekte nyhetsleverandørene da, som også kan gjøre feil, for alt er jo ikke falske nyheter, det kan jo også oppstå feil, sluv, altså journalister kan ha en dårlig dag på jobben, og da synes vi også det er viktig å så tidlig som mulig kunne korrigere det. Men en ting er jo at man by accident gjør en feil, men ja. I hvor stor grad finner dere da i de redaktørstyrte mediene informasjon som da kan kategoriseres som desinformasjon eller falsk informasjon? Ja, altså veldig liten grad bevisst. Altså det, kan si, det vi finner i redaktørstyrte medier er jo stort sett feil eller stuv, eller litt slett arbeid, rett og slett. Og det er ikke mye av det i forhold til det volymen vi ser av den type konspirasjonsteorispredning da, som kommer fra ulikt hold. Der er det sosiale medier, stort sett. Ja, det er jo der de får, og det er jo der alle nå, det er jo på de sosiale medier, den offentlige samtalen har flyttet seg. Så det er jo der både ekte nyheter og falske nyheter lever i et mylder, da. Som gjør at vi, du og jeg som enkeltbrukere, må være skjerpet og ikke minst ta et større ansvar i forhold til hva vi selv deler i, og hva vi selv tror på når vi navigerer på disse plattformene. Vi har snakket om korona, så vet vi at valg er også anledninger der det ofte dukker opp mye desinformasjon og falske nyheter. Vi har et valg i Norge om ikke lenge. Hva gjør dere, Marianne Nerold, fra Facebook-side for å hindre, eller i hvert fall forsøke å begrense da, desinformasjon i den forbindelse? Nei, siden det amerikanske presidentvalget i 2016 så har vi jobbet... Det er jo litt erfaring da. Ja, og det var jo en stor oppvekker for oss, hva
plattformene våre kan faktisk misbrukes til. Og siden den tid så har vi jobbet med 200 valg i hele verden. Og vi har bygget opp et stort team som bare jobber med valg. Og vi setter opp et eget team til det norske stortingsvalget. Og vi er i kontakt med de relevante departementene, valgdirektoratet, alle de politiske partiene nå i løpet av våren. Og hva gjør dere da, konkret, dette teamet? Da for eksempel med departementet og valgdirektoratet og Nasjonal sikkerhetsmyndighet, så får vi et bilde av risikovurderingen i Norge, hvilke trusler er det konkret i Norge, hva er det de ønsker at vi skal bidra med, fordi vi forstår jo nå at i høy grad kommer kanskje valgkamp og valginformasjon til å bli digital. Og da kan jo våre plattformer spille en stor rolle i å få ut pålitelig og trygg informasjon til våre brukere, og det er veldig mange i Norge. Så sånn sett så tror jeg vi kan spille en god rolle, akkurat som vi har gjort med koronasituasjonen og samarbeid med helsemyndighetene. Men hva da med aktører som vil bruke den anledningen til å spre informasjon som ikke er sann? Hvordan er beredskapen for å håndtere det? Nei, vi har alltid høy beredskap når det er valgår og valgsituasjoner, så vi gjennomgår alle potensielle kandidater, politiske partier og samarbeider med myndighetene for å få et godt bilde av hvem som kan være eksponert og hvilke trusler som er i Norge. Så det har vi en løpende dialog og setter opp et ekstra gir før valget da, for å holde plattformene våre trygge. Hva tror du fra faktisk.no's side at vi kan forvente oss i forbindelse med valget når det gjelder dette med desinformasjon og falske nyheter? Vi er veldig spente, for vi så jo indikasjoner ved forrige valg på hvordan man tar i bruk disse ulike plattformene. Og så nærmest en oppskrift etter valget i 2016 i USA, og på en måte de ulike løsningene som fungerte veldig bra, har vi jo sett gå igjen i Europa, og også i Norge under valget i 2019. Og vi er veldig spente på utvidelse av dette, og der vil jeg også si at Facebook tok jo noen initiativ allerede i 2019, først i forkant av EU-valget, med å være mye mer åpen om å kreve at politiske aktører er registrert, og kreve at politisk annonsering er transparent, så du ser hvorfor du får denne reklamen, for det er jo det som er spesielt med disse plattformene, at du kan skreddersy nærmest ned til mann over 50, røyker, har hund, bor i Oslo Øst for eksempel, og så kan du skreddersy at bare han ser dette, ikke sant? Mens kvinne 40 bor på Løkka, driver med dans, ser noe annet, får noe annet. Og det er den dynamikken som nå Facebook har vært flinkere på å åpne opp for, sånn at man får innsikt i dette. Og i EU så har jo dette blitt et krav, mens i Norge, så vidt jeg vet, så er det fortsatt ikke et krav fra myndighetenes side, noe Facebook vet jeg har etterspurt. Og sånne ting tror jeg er veldig viktig. Og så er det også igjen veldig viktig at vi er litt på hugget, å bruke mer ressurser på alle nivåer til å ha et konstruktivt ordskifte og jobbe bevisst for mot den type initiativer som bevisst driver og sprer feilaktighet, misvisende propaganda og løgn. At man er hverandres venn og tør å delta i debatten, sånn at ikke det bare blir ytterpunktene som slår hverandre ihjel på disse plattformene i den politiske debatten, enten det er lokalt eller nasjonalt. Hvordan er dere forberedt for å håndtere det som skjer rundt valget? Vi er jo en liten organisasjon, liten ideell organisasjon, så man har jo alltid for knappe ressurser, men det er klart at nå har jo vi fokusert det siste året veldig på korona, og det er helt klart at med en gang valgkampen nærmer seg, så vil våre medarbeidere, altså våre journalister, researcher, faktasjekker, stort sett jobbe fulltid med det politiske, med valgkampen. Og det vi så i forskjell fra 2017 da vi startet opp, og 2019, det vil jeg faktisk si at politikerne stort sett hadde skjerpet seg.
mange ga tilbakemelding om at det var bevisst, og at de hadde merket seg at faktisk var kommet og faktasjekk, og sånn sett tenkte seg to ganger om før de dro på med de villeste påstandene, og at vi har hatt en skjerpende effekt også på journalistikken. Og det så vi effekten i 2019. Det var ikke like mange drøye påstander misvisende politisk utspill som vi så i 2017. Og forhåpentligvis så vil vi i hvert fall de aktørene som, både spiller med åpne kort og er oppriktige, vil være skjerpet. Og det vil jo da igjen øke nivået på, altså gjøre det lettere for folk å skille mellom de som faktisk driver en ærlig og åpen og god valgkamp, og de som farer med løgn. Marianne, vi har jo alle det som skjedde i USA friskt i minne, og i Norge tenker vi at situasjonen er en helt annen. Dere ser jo dette fra ulike lands ståsted i Facebook, og hvordan vurderer du situasjonen i Norge fra ditt ståsted? Nei, altså, det som skjedde i USA var jo veldig ekstremt med stormingen av kongressen, og da blir jo også, det viser jo et dilemma Facebook står overfor med å tillate ytringsfrihet og det å fjerne skadelig innhold. Og vi blir alltid kritisert uansett hva vi gjør, for enten å fjerne for mye eller å tillate for mye ytringsfrihet. Så det er en ekstremt vanskelig balansegang da, hva vi kan tillate på våre plattformer. Og det er noe vi jobber med lokale aktører i alle land for å prøve å finne en god balanse og finne en god balanse i politikken vår. I Norge så ser vi ikke en umiddelbar sjanse til at Stortinget blir stormet, kanskje med det første, men selvfølgelig, altså, vi er jo i beredskap. Vi snakker med alle aktørene i Norge for å ha et så godt bilde som mulig for å imøtekomme de truslene og risikoene som er, og ikke minst også lære opp i sikkerhet, personvern, sånne type ting som også er viktige, at man ikke blir hacket eller utsatt for falske nyheter og misinformasjon og så videre, fordi det å ha sann eller trygg informasjon tilgjengelig, mener vi er det viktigste da. Så selvfølgelig så fjerner vi innhold som hatefulle ytringer eller annet innhold som bryter med retningslinjene våre. Det er heller ikke lov med mobbing og trakassering, for eksempel. Å holde en god tone er jo noe vi oppfordrer til i debatten. Når det blir enklere å spre informasjon, så blir det også enklere å spre informasjon som ikke nødvendigvis er sann, og det blir stadig mer avanserte måter å gjøre ting på, som også gjør at det blir mer og mer krevende for oss som mediebrukere, alle sammen, å avdekke og se forskjell på sant og usant. Hva tenker dere er de viktigste tiltakene for å bekjempe desinformasjon og falske nyheter? Akkurat nå så tenker jeg jo at vi må bruke mye mer ressurser i samfunnet på både voksenopplæring og opplæring for barna våre, altså samfunnsopplæring i dette med kildebevissthet, kritisk mediebruk. For det er jo ikke bare de unge, det viser jo undersøkelsen at her er det like mye de eldre, men på en litt annen måte. Ja, og som Marianne sier, det er så mye teknologi som spiller inn i, altså kunstig intelligens i disse algoritmene, at disse systemene er blitt mye mer avanserte enn våre hjerner på mange måter, og da er det veldig viktig for oss, altså den utviklingen går raskere enn vår evne til å tilpasse oss det informasjonsmiljøet, og da må vi legge mye mer ressurser i det. Så jeg tror den forebyggende effekten av å gjøre folk mer kildekritiske vil være første bud. Og så må vi være oppmerksom på at i Norge vi har en ganske trist historie i forhold til hva falske nyheter og konspirasjonsteori kan føre til. Og jeg husker når vi startet faktisk .no, så var vi kanskje også vi litt naive i forhold til at vi så på dette som noe vi skulle demme opp for. Ikke noe som nødvendigvis allerede levde i vårt informasjonssamfunn. Og da tenkte vi kanskje ikke godt nok over konsekvensene av 22. juli, altså hvor du hadde en gjerningsmann som var foret opp på nettopp de samme konspirasjonsteoriene og falske nyhetene som vi i dag faktasjekker og prøver å få spredt fakta rundt. De samme konspirasjonene som Philip Manshaus og dette moskéangrepet i Bærum ble kjent for. Og ikke minst at vi har over 100 fremmedkrigere som har reist fra Norge til
til Midtøsten og sluttet seg til ekstremister og terrororganisasjoner der. Hvor et kjennetegn for de er at mange av de satt og så timesvis på YouTube og fulgte den type konspiratoriske grupper på Facebook i lang tid før de da og ble radikalisert. Så vi har... Så kunnskap og opplæring er egentlig det viktigste tiltaket, sånn som du ser det. Ja, vi har en jobb å gjøre der. Hva tenker du, Marianne? Jeg tenker det er veldig positivt å ha samarbeid mellom ulike aktører, da, fordi vi sitter jo alle med forskjellig kompetanse og innsikt, og også kunnskap om brukere og ulike befolkningsgrupper. Så jeg tenker jo målrettede tiltak mot de gruppene som kanskje er mest utsatt for misinformasjon og falske nyheter, sånn som enkelte eldre og unge grupper, og målrette de tiltakene er jo veldig viktig. Opplæring i skolen er kjempeviktig. At foreldre engasjerer seg i barnas digitale hverdag, utrolig viktig. Så vi vil gjerne samarbeide på tvers. Vi samarbeider jo allerede med dere om slike tiltak, og vi er jo i hvert fall en plattform som man kan nå til riktig mange brukere på, både Instagram og Facebook. Så vi vil veldig gjerne se mer av det, offentlig-privat samarbeid. Og, tenker du også det, Kristoffer, at samarbeid er en vei å gå her? Ja, jeg tror det er veldig viktig. Jeg tror det, og som Marianne er inne på, så vi har jo et faktasjekk samarbeid med Facebook. Jeg tror det er mange andre områder, spesielt hvor disse plattformene kan og bør bidra i å dra i gang sånne samarbeid. Og myndighetene har jo et helt klart ansvar. Og så er jo også faktisk et samarbeid, et initiativ tatt av de største mediebedriftene i Norge. VG, Dagbladet, NRK, TV2, Polaris Media og Amedia bruker jo ganske mye penger på oss. Nettopp så vi kan jobbe sammen mot disse utfordringene. Og jeg tror det er et godt, hva kaller det, en sånn dugnad da. Tror jeg det er et godt norsk ord som vi burde tenke på i den sammenhengen. Tusen takk til dere, og også tusen takk til dere som har fulgt oss. Og det er mer informasjon om falske nyheter, desinformasjon på Medietilsynets nettsider. Der finner dere hele denne nye rapporten om dette temaet. Der er det også gode tips og råd til hva man bør være obs på hvis man ser informasjon som man mistenker at ikke er sann. Tusen takk for i dag.